Kan du si hvem du er, eller bare hit opp? Ja, mitt navn er Kevin Melhus. Jeg driver med boksing også. Jeg bodde her i Kristiansand i 2 år. Så for noen dager siden, eller god uke siden, så la vi ut en slags søknad der vi søkte etter en idrettsutøver som har lyst til å sponse med trening, rett og slett for å se hvordan vår trening kan påvirke de idrettsprestasjonene. Du søkte ikke, men det var mange. Jeg tror du fikk inn nesten 30 mailer eller forespørsler. Men vi velte henne også å ta kontakt direkte med du for om du var interessert i det. Så hva er det som gjorde at du takket ja til det her, egentlig? Det er jo det at i forhold til boksinga så kreves det god kondisjon, det kreves god styrke og ikke minst god teknikk. Og er det noe jeg mangler litt på, så er det kondisjon og styrke. Så jeg har hørt at dere er veldig flinke, dere som jobber her i garasjen. Så jeg tenkte, jeg må slå til. Ja, det blir jo litt sånn å bare ta en sjanse. Og det som vi tenker på det, at det er ikke noe tvil om at du kommer til å på en måte bli strekere eller bli flinkere med det du holder på med. Men det vi er på utkikk etter, det er å se hvordan du klarer å påvirke prestasjonene dine. Så hvordan det funker, det blir jo veldig spennende å se. Og hvordan, hva tror du om på en måte denne måten å trene på? I forhold til trene vanlig, tradisjonell styrketrening som jeg vil gjøre på treningssetter? Det jeg tror er at crossfit, det er på en måte høy intensitet og veldig kort tid. Noe som er veldig sammenlignbart i forhold til kampsport og boksing. Mens når vi trener styrke alene, så bruker vi kanskje en time da, på en styrkeøkt. Du tar kanskje 6 repetisjoner, tar 1 ny pause, 6 nye, og så videre. Men i crossfit så er det full kjør. Det er kanskje 3 minutter, 5 minutter, 10 minutter. Så du har presset ut alt det du har med en gang. Det er jo veldig overførbart til boksing. Veldig overførbart, ja. Så tror du at du vil, ut fra det du har gjort, nå har det vært 3 treninger. Hva ser du for deg, eller hva tror du på en måte resultatet vil bli? Hva tror du på en måte du kan få ut av det her? Jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å ha mye bedre utholdenhet i beina. Og bedre holdning i kroppen, i ryggen. Kondisjonen kommer til å bli bedre, styrken kommer til å bli bedre. Og summen av dette gjør at teknikken også vil holde ut i alle rundene. Det som er når du blir sliten i bokseringen, som andre tre runde, så mister du også teknikken. Hvis du mister teknikken, så er det ikke så mye mer å stille opp med. Derfor er det viktig at det er kondisjon, styrke, er på topp, sånn at teknikken også kan være der. Og vi tenker jo mange av de øvelsene vi gjør eller, i crossfit enn det vi måtte trene på, så er det sammensette bevegelser der vi må på en måte koble beina sammen med armene. Vi jobber veldig mye med hofte. Og sånn er det jo i boksing også, at bevegelsene og hvert slag du gjør, det er jo en sammensetning av hele kroppen, så hele kroppen skal jobbe best mulig sammen. Og det får vi jo, nå har du holdt på å jobbe mye med snatch, og der ser du det jo, hvor viktig hofta er for å utvikle kraften, og sånn er det jo i boksing også. Hofta er sentralt hvert eneste slag. Uten hoftebevegelse i slaget, så er det ikke noe kraft, så det er jo helt rett til at det er viktig. Yes, men det er bra. Hvis du filmer litt med nå, så ja. Da blir det spennende å se. 6 uker, det er planen. Opp mot 7 treninger i uka. Altså hver dag skal vi trene Kevin. Og ja, vi skal holde, eller jeg og Matthew skal holde dere oppdaterte med hvordan det kommer til å gå. Så satser vi på at vi får gode resultater. Ja, kjører på. Yes, bra.